Hei og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg tester dere dekk, og i dag så tester jeg dekket til Jon ZX, og dette dekket består av kjempe, musketerer, prins, raseri, barberer, minipekka, lakkerhorde og piler. Og la oss egentlig bare hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan det her går. Jeg begynner med lykke til som jeg pleier å gjøre. Jeg har ikke så veldig mye og her, altså i dekket mitt akkurat nå, føles det sånn. Men det er greit, vi kjører så klart den. Han har en kjempe og en... hva heter det? En vakyr. Det er litt kjedelig for min del. Men det er greit. Vi tar og bruker piler. Vi tar litt damage på høyre tårn, noe som er bra. Nå har ikke jeg noe som kan defende denne delen der. Så derfor får vi bare sette opp kjempe. Sånn at de går på kjempen min i stedet for tårnet. Og så får kjempen heller dø alene oppe på høyre tårn. Der vil jeg. Bare litt poeng, bare for å få litt... Men jeg kan sette ut litt ting. Da vil vi se om jeg kan sette ut den der. Oi, de var sterke, de der. Men, sånn er det. Der kommer Vakyr igjen. Han har ganske sterke. Jeg er litt usikker om hvordan denne her kampen går. Jeg har litt dårlig tid i dag, så det blir dessverre bare en kamp i dag. Jeg har klart å forsove meg litt, men... jeg håper det går greit. Ok, jeg har en liten følelse at han har piler. Der har vi så klart sånne ting der. Setter bare opp masse sånne rare ting. Jeg klarte å få ned prinsen, noe som er positivt. Skal vi sjekke om han tar ned den der med... ja, han tar ned det der. Greit nok, greit nok. Skal vi se. Kommer han til å sikkert sette ut skjeletter? Jeg er litt usikker. Ok, vi rusher med litt tang her. Jeg kanskje var ikke så smart å gjøre det på den måten der, fordi han får også veldig mye damage på høyre tårn. Jeg får kanskje ned venstre tårn. Nei, det gjør jeg ikke. Skal vi se om dette her er ganske... ta ut piler, slik klarer de å komme fram tidsnok, det er tingen, det gjorde de så klart ikke. Jeg må bare sette ut den der, og så må jeg sette den ut der. Nå er det 14 sekunder igjen. Det er spørsmålet, nå rusher vi venstre side. Forhåpentligvis så klarer jeg å få venstre side, og det gjorde jeg. Så det er vant. Eller vant jeg? Yes, jeg vant. Så det var en ganske grei nok kamp. Da tenkte jeg å avslutte denne videoen for i dag. Ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.